Jeg er Ola Onsrud, jeg er siviløkonom og lærer ved Fagskolen Innlandet. Vi skal nå jobbe litt mer med tilleggskalkulasjon, og i dag skal vi konsentrere oss om bidragsmetoden. Målet med denne videoen er at du etter å ha sett den skal kunne klare å utarbeide en standardkalkyle for et produkt eller en tjeneste etter bidragsmetoden. Og det er det vi skal jobbe litt med. Vi skal se litt på eksempler på bruk av bidragsmetoden i forkalkyler. De faglige forutsetningene for denne videoen er stort sett de samme som har vært for de tidligere videoene innenfor tilleggskalkulasjon, men denne bygger jo da direkte på den innledende videoen om bidragskalkyler, så den bør du ha sett først. Bidragsmetoden ser jo ut slik. Vi begynner med de direkte variable kostnader, som består da normalt av direkte variable materialkostnader og direkte variable personalkostnader. Så legger vi til indirekte variabel tilvirkningskost, deretter eventuelt annen indirekte variabel kost vi måtte ha, knyttet til salg, distribusjon osv. Så summerer vi og får minimumskost, som er det samme som summen av de variable kostnader. Så sjekker vi markedsprisen, hva får man for dette produktet, og så er differansen da mellom markedspris, eksmerverdiavgift og minimumskost, dekningsbidraget vårt. Og i neste omgang så vil jo da dekningsbidrag minus faste kostnader være lik fortjenesten til bedriften. Her har vi et første eksempel. Vi er tilbake til stolen vår som dere kanskje har sett i tidligere videoer, og bedriften Sitkot AS. Igjen så er det snakk om da at vi kan få 180 kroner for denne stolen, og om vi bør ta ordren. Og hvis vi bruker bidragsmetoden, så er det jo dette vi skal gjøre. Vi skal ta prisen, og så skal vi trekke fra de direkte og indirekte variable kostnader, og se hvor mye vi får i dekningsbidrag, og gjøre en vurdering ut ifra det, om vi da er interessant å ta denne ordren. Og det vi skal gjøre da, er å sette opp budsjett etter bidragsmetoden først, for så å beregne tilleggssatser for de indirekte variable kostnader, og så vil vi da sette opp en produktkalkyl utifra målte direkte kostnader og tilleggssats for indirekte variable kostnader. Så her har vi budsjettet vårt i kroner 1000. Det første vi må gjøre er å splitte dette her i variable og faste kostnader. Og en måte å gjøre det på er å bruke en slik tabell. Direkte kostnader, indirekte variable og indirekte faste kostnader. Når det gjelder materialkostnaden, så vil jo en vesentlig del av den være direkte. Men materialsvinn og hjelpematerialer vil jo være indirekte kostnader. Og da må vi få hjelp av økonomi eller statistikk vi har i bedriften og skille ut den delen av materialkostnader som er indirekte. For de er jo ikke med i sluttproduktet og kan ikke brukes da når vi skal beregne de direkte materialene til produktet. Tilsvarende vil vi ha for personalkostnader. En del av dem er jo direkte knyttet til fremstilling av produktet. Noe av det vil være indirekte variabler fordi at det har med uproduktiv tid, klargjøring til produksjon og slike ting å gjøre, som vil være avhengig av volum. Og så har vi en del faste personalkostnader som handler om administrasjon og salg og slike ting. Avskrivninger er alltid en fast kostnad, fordi det er en kostnad som er knyttet til anlegget vårt. Når det gjelder da vedlikehold av utstyr, så vil det kunne være litt begge deler. Her har jeg sagt at det er en indirekte variabel kostnad, for jeg sier jo mer vi kjører maskinparken, jo mer vedlikehold trenger vi. Energikostnaden kan jo diskuteres litt, men i en typisk bedrift som dette her, som ikke er smelteverk, altså hvor at energibruket er direkte sammenhengende med det vi produserer, så vil jeg si at det er en fast kostnad. Fordi her er antageligvis energikostnaden mer avhengig av temperaturen inne og ute i forhold til om man kjører kjøling og oppvarming. Så har vi kostnader lokaler. Det er en fast kostnad. Administrasjon vil jo være det. Drift av biler vil være det i denne type bedrift. Ikke hvis du driver transportvirksomhet. Det samme vil forsikringer være og finanskostnader. Så da har vi fordelt ut, og da kan vi jo summere kostnader her, og finner ut at vi har da 22 millioner i direkte kostnad, og så har vi 3,5 millioner i indirekte kostnad, og så har vi til slutt 12,5 millioner i indirekte faste kostnader.
Og når vi har gjort dette her, så kan vi da bruke de tallene vi har, og så setter vi opp budsjettet som bidragskalkyler. Da har vi direkte materialer, det 10 millioner, pluss direkte personalkostnad, det 12. Sum direkte kostnad, det 22 millioner. Indirekte variabel kostnad, det 3,5. Og vi får minuskost på 25 millioner 500. Så legger vi til dekningsbidraget, det jo da 14,5 millioner, det jo da de faste kostnadene pluss resultat før skatt. Og vi får salgsinntekter på 40. Så da har vi fått på plass et budsjett satt opp som en bidragskalkyl. Når vi jobber med bidragsmetoden er det ofte vanlig å regne ut hvor stort dekningsbidraget i forhold til salgsinntektene for å følge opp kalkylen på den måten. Og det kaller vi dekningsgraden, gjerne forkortet til DG, og den er her beregnet til 36,25%. Så her har vi budsjettet vårt. Neste steg nå er å beregne tilleggssatsen. Her trenger vi en tilleggssats, nemlig tilleggssats for indirekte variabel kostnad. Og den er indirekte variabel kostnad på 3,5 millioner, dividert på direkte kostnader på 22 millioner. Og det gir oss en tilleggssats på til sammen 15,9%, som vi da skal bruke i produktkalkylen vår. Og da er produktkalkylen siste steg. Vi har direkte materiale på stolen, som vi har målt og regnet ut. Det 35 kroner. Produksjonstid og timelønn tilsier at direkte personalkostnad blir 70. Så sum direkte kostnad, eller sum direkte variabel kostnad, som vi vil kalle det her, 105. Og så legger vi til indirekte variable kostnader, som utgjør da 15,9% av 105 kroner, som blir 16 kroner og 70 øre. Og minimumskost blir da 121 kroner og 70 øre. Og markedsprisen var 180, og da er dekningsbidraget differansen mellom markedspris og minimumskost, som 58 kroner og 30 øre. Og vi fornøyd med det. Og da kan vi regne ut dekningsgraden, og da ser vi at den 33,7%. Så den ligger jo noe under da, det vi hadde i budsjettet. Så det litt svakere her. Da jo spørsmålet hvor mye vi har å gjøre. Har vi lite å gjøre, så kan det jo være interessant å ta dette allikevel. Og har vi allerede dekket inn de faste kostnader og har ledig kapasitet, så kan jo dette allikevel være en interessant ordre. Men hva om vi ikke vet produktets markedspris? For det skjer jo. Og da må man ta en liten vri på det her, og da regner vi gjerne ut hvor stort dekningsbidraget i budsjettet i forhold til minimumskost, og så bruker vi det på denne måten her. Dekningsbidrag mot minimumskost, og det utgjør da 56,9%. Og da kan jeg beregne dekningsbidraget i produktkalkylen på denne måten her, av minimumskost, og får 69 kroner og 20 øre. Og kalkulert pris blir da 190 kroner og 90 øre. Og da ser vi at dekningsgraden blir akkurat den samme som i budsjettet. Og det burde den jo da bli. Så vi burde ha hatt 190, men vi får bare 180. Så må man da gjøre en del andre vurderinger for å bestemme seg om man tar ordren eller ikke. Her har vi en øvelseoppgave til. Dette Snøskuffa AS. Budsjettet er oppgitt, og bedriften har utviklet en ny snøskuffe. Materialkostnader 20 kroner 20, produksjonstid 24 minutter, og timelønn inklusiv sosiale kostnader 260. Og vi skal nå kalkulere det produktet. Det tre trinn vi skal gjennom. Det ene er å sette opp budsjettet etter bidragsmetoden. To. Det at vi skal beregne tilleggssatser og krav til dekningsbidrag. Og da bruker vi nå én tilleggssats for indirekte variable kostnader. Og så setter vi opp produktkalkyla til slutt. Nå kan du godt prøve å gjøre det på egen hånd. Da det bare å skru av videoen. Når du starter opp igjen, så vil du se hvordan jeg løser oppgaven. Du klar? Da begynner vi på trinn 1. Sett opp budsjettet til bidragsmetoden. Driftsinntekter som før. Vi får direkte variable materialer på 15. Vi får direkte variable produksjonspersonalkostnader på 50. Og direkte kostnader blir da 65 millioner. Så har vi indirekte materialkostnader på 500.
Og så har vi indirekte variable produksjonskostnader på 7.500.000. Og så har vi andre indirekte variable driftskostnader bedriften har på 1 million. Og sum indirekte variable kostnader blir da 9 millioner. Det gir en minimumskost på 74 millioner. Og dekningsbidraget er da driftsinntekter minus minimumskost, og det er da 16 millioner kroner. Og da kunne vi godt gitt oss her, men jeg synes det er ganske greit å summere opp også de faste kostnader og sjekke at alt stemmer, så jeg får samme resultat. Så jeg er sikker på at jeg har fordelt kostnader riktig. Så da legger jeg på indirekte faste personalkostnader. Jeg har indirekte faste produksjonskostnader og indirekte kostnader administrasjon og salg. Og det gir til sammen faste kostnader på 11 millioner. Og hvis jeg trekker dem fra dekningsbidraget, så får jeg et driftsresultat på 5 millioner. Og så har jeg netto finanskostnader på 1 million, og da sitter jeg med et resultat før skatt og ekstraordinære poster på 4 millioner som stemmer med det opprinnelige budsjettet. Og da vet jeg at jeg har fordelt kostnadene riktig. Så er det steg 2, og det er å beregne tilleggssatser. Og jeg har sagt at vi skulle ha en tilleggssats for indirekte variable kostnader, og den blir jo da lik indirekte variable kostnader ganger 100%, dividert på sum direkte variable kostnader. Så til sammen blir da 13,8%. Og så skal vi regne ut krav til dekningsbidrag. Og det regner vi på den måten at vi tar dekningsbidraget ganger 100% delt på minimumskost. Og det gir da 21,6%. Og da står det bare en ting igjen, og det er å lage produktkalkyler. Direkte materialer, det var 20 kroner, det hentet vi fra oppgaven. Og direkte variabel personalkostnad, det jo 24 minutter ganger 260 kroner, dividert på 60 siden tiden er minutter, og vi får 104 kroner. Og da får vi sum direkte variabel kost på 124 kroner. Så skal vi da legge til de indirekte kostnader produktet skal ha, og det er 13,8% av direkte kostnad. Så det blir 17 kroner og 11 øre. Altså 13,8% av 124 kroner. Og minimumskost vil da bli summen av alle de variable kostnader, direkte og indirekte, og det blir da 141 kroner og 11 øre. Og så legger vi til et beregnet dekningsbidrag utifra krav til dekningsbidrag på 21,6%, som blir da 21,6% av minimumskost, som er 141 kroner og 11 øre, som blir da 30 kroner og 48 øre. Og så får vi da ut en kalkulert pris, x merverdiavgift, på 171 kroner og 59 øre. Så da har vi løst den oppgaven. Da skal vi ta en versjon hvor vi har to i stedet for en tilleggssats. Og det vi gjør her er at vi sier at vi bruker en tilleggssats for indirekte variable materialkostnader som beregnes av direkte materialer, og så bruker vi en tilleggssats for indirekte variable produksjonskostnader som beregnes av direkte personalkostnader. Hvis du har lyst til å prøve den også, så kan du stoppe videoen, prøve å regne, og så setter du på igjen. Men nå tar jeg løsningen. Og det vi gjør nå er at vi kan beregne tilleggssatsen litt annerledes, fordi vi skal da beregne en tilleggssats for indirekte materialkostnader, og den er jo da indirekte variable materialkostnader som vi har i budsjettet vårt, ganger 100%, dividert på sum direkte materialkostnad, som vi også har i budsjettet, som er 15 millioner, og indirekte materialkostnader er 500 000. Og det gir oss en tilleggssats på 3,3%. Og så har vi tilleggssats for øvrige variable indirekte variable produksjonskostnader. Det er jo resten, det er personalkostnaden og de andre driftskostnader. Og den skal da regnes mot direkte personalkostnad. Så da ser vi at det blir 7,5 million pluss 1 million ganger 100%, dividert på 5 millioner som gir 17%. Krav til dekningsbidrag i budsjett blir egentlig akkurat det samme som vi beregnet i stad. Så setter vi opp produktkalkyla, og da begynner vi med direkte materialer på samme måte som i alternativ 1, og vi regner ut direkte variable personalkostnader på akkurat samme måten, og får sum direkte kost. Så beregner vi indirekte materialer av direkte materialer, og da blir det 3,3% av 20 kroner.
som blir da 0,67 kroner. De indirekte variable produksjonskostnadene er jo da 17% av direkte personal, som er 104, og det blir da 17 kroner og 68 øre. Og da får jeg en minimumskost på 142 kroner og 35 øre. Og dekningsbidraget der skal være som tidligere 21,6% av minimumskost, som er 30 kroner og 75 øre. Og kalkulert pris x merverdiavgift blir da 173 kroner og 9 øre. Ja, da har vi sett to varianter av hvordan snøskuffa kan kalkuleres. Så da håper jeg at du har nådd målet. At det du nå klarer å utarbeide er en standard forkalkyle for et produkt eller tjeneste etter bidragsmetoden. Så takk for meg, og lykke til videre med kalkylarbeidet.